altså den lille gangen vår, der vi har sko og jakka og sånne ting. Vi skal få i skohylla, men vi har ikke råd til det akkurat nå. Og bare sånn til å informere dere om at vi skal få flere ting og sånn i leiligheten. Vi har bare bodd her 2 måneder, så liksom, vi har ikke fått det helt sånn som vi vil ha det enda. Jeg tar deg et speil. Ja, du ser ikke det. Ok, så går vi inn her. Så dere hører, det ekko her er ganske tomt. Litt skjevt, whoops. Her er det nettrom, som dere skal slippe å se, for det er så sykt rotat, men uansett. Går vi videre, her er en bod. Alle kleskapet til Andrette, som dere sikkert ikke får lov til å se så. Der er det rommet til Andrette, som dere heller også skal få slappe å se. Her er det som vi rett og slett elter alt inni. Dere skal få se der, så dere ikke blir så redd. Så. Ja, her ser dere da. Vi har faktisk lånt oss støvsuga. Og dere ser hvem som greier med dere her. Det er det meg. Så vi har mopp også. Her er badet vårt. Det er bare for å informere det. Jeg ser helt jævlig ut. Ok. Ja. Dere ser kanskje tydelig at det er et typisk jentebad. Her står jeg og Henriette og krangler på morgenen. Litt av Henriette sine klær, litt av mine klær. Dusjen. Og så her er vi elsker det her speilet. Vi synes det er dritbra, for du kan se liksom hele deg i det. Så det var en av de første tingene vi så når vi liksom kom hit. Unnskyld at vi ikke har ryddet oss så veldig mye. Ok, så skal vi gå inn på kjøkkenet. Her er da kjøkkenet vårt. Dere skal få se litt av det som vi har i kjøleskapet. Det er ikke så veldig spesielt, egentlig. Og så stua Henriette! Ok, jeg skal bare vise den her først. Her er første delen av stua. Der bruker vi å spise middag og spise kveldsmat og sånn. Og her er det store vinduet vårt. Og her er sparegrisen vårt. Hva heter han? Ja, vi hadde et navn til han, men vi husker ikke helt hva. Han heter Ralph. Vi synes han er litt skummel noen ganger, men ellers er han veldig snill. Og her er resten av stua. Her sitter hun Henriette og gjør leksa akkurat nå. Ja. Ja, der er gitaren vår. Å, faen. som dere ser, så er det litt tomt her inne, men vi skal få mer ting sånn som der, så skal vi få et piano snart. Så skal vi få litt snart. Mer bilder på veggene sånn etter litt ja. Stund. Og så skal vi få juletreet. Ja, og når det blir jul, så skal vi ha leilighet. Så skal vi bake pepperkake der. Ja, nå skal vi se bartenderskolen, så jeg håper dere likte leilighet.